kanskje aktuell informasjon. Jeg har tatt turen opp til Utsiktskvartalet, som ligger på Ensjø, og som har innflytting. Det er noen få boliger som ikke er innflyttet. Og det begynner å se veldig ferdig ut med den nye barnehagen, som skal være i kjelleretasjen ut mot Vestre Parkdrag. Parkdrag ser ikke så fint ut enda, men utarealene til barnehagen, som er da på bakkeplan her, og som er litt grann i andre etasje her også, eller oppe på taket, ser veldig bra ut. Så barna som skal hit på barnehage da i august, når denne barnehagen åpner, de kan jo glede seg.